President, de senere årene har antallet unge uføre økt betydelig. Fra 2007 så har antallet unge uføre økt med 24%. Dette bør være grunnlag for en alvorlig bekymring når så mange unge mennesker får beskjed om at vi ikke trenger det, at vi ikke har en plass til det i arbeidslivet. For det blant disse unge uføre så finnes det også mange som har et ønske om å kunne bidra. Samtidig er det viktig å se på hvorfor folk blir uføretrygdet i ung alder. I gruppen mellom 25 til 39 år så er flertallet av de som blir uføretrygdet, har en diagnose på en psykisk sykdom eller en sammensatt psykisk lidelse. Mellom de på 25 og 39 år så er det faktisk flertallet som på grunn av psykisk helse blir uføretrygdet. Skal man gjøre noe med økningen i antallet uføretrygdete, så er fokuset på hvordan vi stimulerer og jobber med psykisk helse utrolig viktig. I dag står det 3500 psykisk syke barn og unge og venter på hjelp. Det står 3000 rusmisbrukere og venter på behandling, og vi vet at dette henger sammen. Psykiske lidelser og rus henger også sammen over tid. I debatter om uføretrygding og spørsmål vil statsministeren veldig ofte snakke om de store reformene, om uføretrygdsreformen og de store systemene. Men når vi ser på årsaken til at enkeltmennesker blir uføretrygdet, så dreier det seg om lidelser som helsevesenet i for liten grad klarer å gi hjelp til. Og da er mitt spørsmål til statsministeren, i lys av dette, og i lys av at uføretrygding er en av våre store utfordringer, mener statsministeren at for eksempel psykisk helse bør opprioriteres i helsevesenet i Norge? Statsminister Stoltenberg. Jeg mener at det er veldig viktig å gjøre det vi kan for at færre mennesker blir uføretrygdede, spesielt unge mennesker. Men før jeg sier litt mer om det, så understreker jeg noe som er veldig viktig. Og det er at uføretrygden er en ordning vi har for at de som er uføre skal ha en trygg økonomi. Og vi må aldri formulere oss dit hen at mennesker som går på trygd føler skam eller føler at det er noe uverdig ved å motta uføretrygd eller andre trygdeordninger. Det er bærebjelken i det norske velferdssamfunnet er at mennesker som ikke kan leve av eget arbeid fordi de er syke, uføre, arbeidsløse, får trygdeordninger. Så er det misbruk, det må vi slå ned på, men så er det en annen utfordring, nemlig at det for veldig mange mennesker hadde vært slik at hvis vi tilrettela litt bedre, hadde litt mer tiltak, hadde mer behandling, hadde et bedre arbeidsliv, så kunne mennesker som ellers ville blitt støtt ut i uføretrygd, kommet seg i jobb. Og da er det mange tiltak. Psykiatri er viktig, er styrket, vil fortsatt bli styrket av denne regjeringen. Det viktigste er jo at det er arbeidsplasser vi kan tilby de som er i ytterkanten av arbeidsmarkedet. Og det betyr at holder vi arbeidsløsheten lav, sysselsettingen høy, det som ofte kalles press i arbeidsmarkedet, at bedriftene sliter med å få tak i arbeidskraft, så er det faktisk noe positivt ved det, for da er det flere bedrifter som anstrenger seg mer for å få tak i arbeidskraft de ellers ikke ville ansette. Inngangen til uføretrygd er ofte sykefravær. Vi har nå gjennomført flere tiltak for å få ned sykefraværet, og i dag får vi nye tall som viser at sykefraværet nå er det laveste på 7 år, går betydelig ned. Det kan være mange ulike årsaker til det, men en viktig årsak til redusert sykefravær er sannsynligvis at man nå er enig om å bruke mer gradert sykemelding. Man er ikke enten helt frisk eller helt syk, men man er noe midt imellom. Og det at vi nå sier at man skal bruke mer gradert sykemelding, altså halv sykemelding, gjør at færre blir sykemeldte, og færre kommer til å bli uføretrygdet som resultat av det. Representanten Solberg til oppfølging. President, jeg skjønner at statsministeren ikke egentlig vil svare på det jeg stiller spørsmål om. Fordi at denne regjeringen har foretatt et linjeskifte i dette året. I 2005 bestemte Ansgar Gabrielsen som helseminister at helseforetakene skulle prioritere psykiatri og rus mer enn veksten i somatiske lidelser. Det har ligget fast helt frem til i år. I år har den gyllene regelen, den prioriteringen av de svakeste i helsevesenet, blitt fjernet av denne regjeringen. Samtidig som det står 3500 psykisk syke barn i kø og venter på behandling. 11. januar så sier helseministeren i Stortinget: nå har det vært en sterk prioritering av rus og psykisk helse i mange år. Vi ser at det også er viktig å kunne prioritere andre behandlingsformer,
og altså bekreftet at det en villet nedprioritering av psykisk helse. Er statsministeren enig i at med 3500 barn som står i kø, så skal man prioritere ned psykisk helse i forhold til tidligere? Statsminister Stoltenberg. Denne regjeringen har bygget ut psykiske helsetilbud både til voksne og til barn. Fristbruddene har gått ned, flere får behandling. De siste tallene at det har gått ned fra 11 til 6% fra tredje tertial 2010 til tredje tertial 2011. Så sier ikke at vi er i mål, men jeg sier at når vi lykkes med å gi flere tilbud, så er det et uttrykk for at vi har satset også på helsevesenet når det gjelder psykiatri, psykisk helsetilbud også til unge. Men når det gjelder uføretrygd, så tror jeg poenget er at det er veldig mange forskjellige ting vi må være i stand til å gjøre samtidig. Mer behandling er viktig. Det er flere som blir behandlet. 1 milliard ekstra til rustiltak. Igjen ikke nok, men økt innsats mer enn tidligere. Men jeg tror igjen at man er nødt til å se sammenheng mellom det vi gjør på helse, og det vi gjør i arbeidsmarkedet. Og det vi har gjort nå ved å tenke annerledes, nemlig ved å gradere sykemeldingen, gjør at færre blir sykemeldt, og det er et viktig skritt i riktig retning.